Fra Ananias til Ramadellanar. Hører de med? Ja. Høgn og tala om samkynnt i føreskom bokmenn. Hei, jeg vil begynne å tåse om lesbiske kvinner i føreskom bokmenn, så hei jeg meldt pass. Og til å ha borgerlige samfunnet, hvor kvinner skilner i hava seksualitet, og en kvinne blir aktiv om seksualitet, være sjuk og normal. Så at være lesbisk og kærleik er selv motsøkt, og skulle han være til, så var han korsen ikke til. Men sterske kjensler mellom kvinner var virkjentar, korsene, og tolka var som aseksuelt vinnerlig. Ikke før vi tog i kjønnspolitiske kolveltingene stod lesbiske samleik fram som en fulltidsen personleikaformer. Om lesbiske førske kvinner har skrivet skaldskap, så har det vært vi tøkn og avnoktan av som parten av sånne verleika. Og dette er ikke bare så løs i førjen. Et slående døme om en køvda rødt er utlenskar ostaryrkjengar fra 1998, kyrkjan og havsbottene, etter Arnlia Olvgeir. Og i fjør kom det fram at dette var dolnevne for kvinner som var gift ved en landskjent og manne. Men hver hun var, ja, det var et ønske. Da jeg får skimast etter stedfesting av samkynnt i føreskom bokmetton, hei er i hoa nøkker døme ur nutøya bokmetton om løysingar av samkynnt og etbore mittel mannfølg. Men det er hun først til at okkar gamla skaldskap. Kappa kvegjene har opprona i nyøldene. Det var iverstarta bokmenter som høyde til oppgave at varvaita til verande valsvinstrene, og det var ikke plass for noen fravikon her. Og om vi leit etter kærleika mittlen folk av samme kynne i kvevenon, så finner vi fostbrøralega, men ikke erotikk. Og det samme mittlen kvinner, her er kærleike mittlen til dømes en av drottning og en av terner, et eller hirkoner, men det er ikke erotikk. Dette snur seg om løsninger av samkyntar i ost og i gamle og føreske skaldskapet, så må vi fære til taktene. Takter er folkslige skaldskaper om gjerandstegen i samtøyene som er yrkterår. Her gjør gjølde borter ur personer som ber seg bortislig eit, eller er for åhappe, eller omkring hot er latterlig. Det er vanligt at ikke om omkring som er omanslige, eller er kvettil, eller som ikke doer mansarbeid. Svab og skriva i tvartakter opp i 1601-22. At heimon er Ananiasartatter døme om føreskar homoerotiske løsninger. Ananias fer og sjore til havnar at kjepa seg bissu og krjut. Ta var han til berg i havn og sjårenare var vanlige. Bissa skal brukast til verje mot de ofrierskipon og høtta til at leta skatt. Selja og tobakk. Ta ut tøyene vær tobakk leisinja vør. Pengar hei om onkar, så han sette gjør som mamma sar 80 mykines i pant. Fyrir bischen. Affærene heim til Porturis kommer regn, krute vir vått, og heimkåne torskar han krute iver elden. Men det sprøntjist, og han og mamman brennast illa. Seitne parster er om at Simon og Ananias, som er kommet til ildnar vekna totteyrking, vil ha viner atter, og hava ostar samver. Simon fer og sjumpa til Porturis at hitta Ananias utanfor bygdene, som er tala. Her er jo i øyene, men på i avtottnar, så viser det seg at han fjalta atlanen var ostarfunter. Simon legger fyr ved å gremja seg om at Ananias er ikke en ljótan tott om seg. Ananias gjever noen tobakk og byr om fyrirgjeving og tar gråta på eier. Simon valsiknar Ananias og til han skal færa stedet. Ananias kisser Simon av munnen og byr han helsa kone og bøttene. Det som etter løser ostarsamverna. Det gjør så leis. Ananias teker Simon under djøra vekje,
lägger han till höga ser och stryker honom käck. Och så säger Ananias, höjt till henne Simon, men jag tycker inte bättre än detta. Du är så söter och mjukor och mun som hej du vill jetta. Men här känner Ischaren trång till att visa frastövo till det som för fram. Han tolkar fyra okkon och later Jon Jose och säger, han som här är satt och på, han tökte till att vara störst gammal. Det var fullt i täckva timmar att munnar låg samman. Och Ischaren hade fram, så langt kistos bager teir inntil kvörtje fikk snakka. Hentre der hilde teir kvør om annan snakka. Ta Simon skaffar atter til sompiar, heva teir illt via skiljast. Så lengt som teir til hver annan sa, fyrir hver ør og neia og teir ta. Ananias hikker atten av Simone til han fyrir eksjon, og valsiknar han og tog kryddlere fyrir atter under. Ananias stender å gjøre brekk og gjerst og i bein og gleivor, valsikna var veren og kodleren og i atter fyrir leif til sveivar. Løsningen av kossene som tok 2 timmar og Ostarsamverene tidkist sækleis og innelig, men som sagt, ikke er den store tulkingene inn at han laterlige. Og vi tjeva gætur at 18 og aldar ikke er en ser dette ikke som en vantamikla eller sintafotle henting, men sier at han og jeg ser dette hildet har vært størst gammal. Men nå vet vi jo at lateren er ofta en kamuflasje 4-8. Vi flennar nesten tar vi i benchen. Jeg krekkfall vi i benchen. Ja, det er okkur som det er i åtrykk vi. Viser vi okkar nutida brillon, så kan dette leses som en innelig løsning av Ostarleitje. Her er altså ikke tala om kontanta, anonyma, kinsliga samvero, så det som allmänne fordomar ofta løsa kinsløyve med samtida menn. Per se. Ananias og Simon er gode før vi annan, tar klantrast, semjast og gråta saman, njóta hver annan og skiljast vid tungon hoa. Ischaren og i 1608 lærer okkon at dette er laterligt. Og i det ber til å lese dette som en ekta kærleksløsning, ikke laterlige. Tog vi liv og en er tog vi øron virksmedingon. Og dette minner okkon alltid også. For så tog er bonden jeg kjent tog er bonden at virksmedingon og i togene, og det er brøytast. At enda så kunne vi kanskje si at det kan færre at mossas i 2 timmar, og så fast at du ikke først snakker etter nå. Ja, det kunne kanskje være øvende om noen, for det er sånn utstrøytene. Men hvordan har Ananias har tatt å være i områder av granskeren? Svabo ender sier 4 parst og slår fast at Ananias fikk tatt da han sette gjør til mammesunn i pann. Og vi verker at føringar altså er i Norrbygvar hadde det vært skom at lete ur hånd og gjør så forfetterne har svarta fire. Ur 17. parste sier han bæra til at Ananias og Simon semjast og får seg tobakk. Og hitt sier han også. Han færingen til Svabo er ikke kjent av borstor tigging. Og til en av maten at han færre evner som vitsja fra råande normen. Borstor tigging vil nekkbrukt at det snur seg om samkjent. Han neste granskaren, Jakob Jakobsen, gonger i fotasporen Svabos. Han skriver stort om 4 parst og ikke om 17. parst av Ananias er tatt. Sedan har vi einvind vei og åpne dam om rødt totten. Åpne ender sier 4 part stort i 1904 og sier ikke om 17. parst. Men i 1995 er vi vett i hålene, og her sier åpne. En totter om en farviskutan stavn som er vanskjettende er om at forkoma mammesynet. Så leis her vanlig vi sagt og skriva om Ananias er tått. Etta eisundasta er enden av tottenon som vel kan lesas som spottglåsa til 2 menn som er betre kvør vi annan enn maktfølt vanlige er. Og lesa vi hes i ørendene, så leis og samståndes også om og så bæge høver og laver i førjen og ideen, bæge politikere og prester. Færa vi spåringen om til samkjent og ta kjøtt at stedfesta at vi er kommet stort, bæra vi dere sammen vi totte iskjæren,
som levde om i Arkentrøyre, sier åttende. Og det også vært å søtte brøytingene som henter fra 1940 til 1925. En stor brøyting i hoppårene som kommer frem i årene 28. Eivind Veie ligger hos en ritjer av samme Bekve som svar på. Han nevner to erotikk og finner tvei dømi om ostarsambond og i middelmenn og i totte-erstingen i Røver. Og det i Ananias totte og Palens totte. Og om ostarløsningarna i Ananias her legger han seg til at metningen er iskjæren og heldre at det komiskar. Og i Palens totte her det så at Palen, han skal eitast å komme at jalta Ola leie for gjør. Men da i Ola ser Palen komme, så sier han, man hatta vira Palen til vissa, og visselig kommer han med å kissa. Og så er han for å vaska seg, bare Palen kommer. Ola han gonger seg vestro i brunn, han vaskar seg begge med skjekk og munn. Da høyte nesten alle med skjekk. Så kom han nøkker ørende, og Eivind Veie bender også, at her blir sagt fra den herligere ostarleitje enn og i Ananias totte her som alt var så blittlige fram. Kossen han gav om barska tætje til, lister Ola meirast enn til Palen til. Det var nesten som han nattla med kvelva. Så måtte her om gulvet vappa og at Olas ta var sånt å trakka. Mon kære Palen trakka meg ei for nær. Jeg har så illt og du bunnar tær. Hei vite at ta i meg svek. Så skulle de steg vid ditt når vi med. Og så viser Eivind også at tog ikke om hans endingen at de fjerde beina veien og bygden. Inn kommer alt og sier han fra, Palen hever tråd i suntra Olas ta. Og her kan du så skøyte på at tråa og frem til høvesmerkingen at trekka, det er mest er merkast, det har vi brukt om fuklar. Det kan du skilja som åbeinleis løsninger. Ja, tog. Hatta var så jeg synder om tatter, og det jeg vet ikke om det noe mer, jeg har prøvd å grive det fram som jeg visste om. Og her har vi disse lagutgjørelsene. Men jeg må si at dette virker i min egen rettelige meinalist. Men det er kanskje ikke vært å ta, ikke for det som det var om. Det som det var om. Det er nok ikke vært. Vi leiper nå fram til Nuttjartoi. Og jeg skal stort omrøve tekster etter Trudjar Høvendar, Steinbjørn B. Jakobsen, Janus Kampan og Johans Nilsen. Her stendte Steinbjørn svale fri skje, hvis det er sterk realisme, vokser om skaldsøvna kasta. Her hever han samkjenta verleika, og så der verleika lysing. Han tyrer han ikke bort. Så man integrerer en part av frasøkningene, leter han en føreska fiskemann som heter Sjurur, oppleva at en uslenske landar bjør honom til hus, å få seg bæ og nottere. Og det viser seg så kjøtt for leseren at uslendingeren hever hoa Sjurur, men det heter fjata Sjurur ikke. Helt kjøtt, eisen tar i Gunnar bjør seg til å reke honom og klappar after skjeil med kjolkene honom, og torskar honom at han er i bæ. Og så bjør han å gista, og det heter førgen helt skjønne kan løye. Han også er ustendig kan ha snakka patrik, og det er rea spøkelser, og han er som Adriose, så det er nok tog han blir en gista. Og han helt ikke bildet når han sier om det er konsult oppsøkene. Han er venlig ved førgen at det er flere som så i sånne sång, at det er nekkførst i hos. Han er helt ikke særlig årekvaver, til Gunnar viser hun i rådskan og ahoa. Men han bare kører hånden av borster, som han merker og ser. Og så savner han med en hel del å fleie seg. Og savner med han hukser at god man har skapet Gunnar vid større og ahoa for samme kinn enn for hinn og kinn. Og i hese løsningen til Steinbjørn er samtidig avdramatiseret. Det er naturlig for en part av folkene, tror ikke at det øser seg om eller rees. Men hva at alt kjenner verleggen, så er dette krekk for bortertakt. Og kjær Steinbjørn, hins kjente Sjurur, han vil ikke være ved sine dimensjonene til jeg møter henne. Ikke før han beileis renner seg ujene, så ja, forresten. Men han kjenner seg ikke høyt til jeg heter jo en ekkelig
positiv løsning. Og dette her samkjente fyller ikke alt. Det samlagen personer mer enn akkurat her. Og jeg kan si at ens år i Ananias totte, så ja, her Gunnar, han reisende en gifte med av som bød. Og til ønsken herskaper og Jesu hendingene, heller enn i Ananias totte. Men månen han at i Ananias totte iskjeren ivrig etter å ta frastøve og gjøre latterlig. Men frastøve følte ikke Steinbjørn kirke han dreier objektivt fra. Så er realismen. Så det henne Bayer, Janus og Johan Nilsen. Og tar her ikke at det her ser avslappet av løsningene som vi så ikke her til Steinbjørn. Janus har skrivet om han skriver flere sjøver om ivegeng, nedtøkker som begge samkjenter og hinskjenter. Og så herskap mot bøtten, misbruk av bøtten. Og i føreskolen omkvarve. Det er som så ikke vi samkjenter gjør samkjent like a gjøre. Men det er så en hinskjent røvende som legger dette av at her det menn som nedtaker dranger. Det kan man si at det en samkjent atborer, men det ikke identisk vi samkjent like. Han har skrivet flere søver om et her evne om togene. Den seneste som jeg leser, en som heter Hemsens Hakstad 3. Under eisen om misbruk av smatrangel, og det en mever som gjør til ham. Han blir årfyrt gjør det, det ikke prekva. Og søvan hon ender som eventyrlige ved at disse meverne gonger ut i en fantastisk verklar skov. Og så kommer trutjes smatrangel ved svøre. Man opplevde akkurat som tar i reier. Der kommer akkurat som gegatter. Og hevna seg. Hevna det som her. Så det øyla mystisk. Og akkurat som at rettvis kan ikke finnes i en realistisk om en realistisk løsning. Man skal lukkes inn i noe evnaturligt for at man skal kunne finna en løsning. Så det er rettelig overhåndende. Men ellers Johan Nilsen, som skal si litt om, han en høvende som har skrivet negg om til fremme fire imsa minnelåter. Han jo skrivet om starta mismål i samfunnet fra sosialistiske sjånarådene. Og han hever jo skrivet øyne negg om seksualitet fra imenske sjånaråd. Og til første ikke ga sammen om 13. måneder nå, en lysting som heter Brev fra en hultemanne. Og her en opptelling som homoseksuelle har talt og en lista over det som vi har gjort til Sintapok. Men ikke heter brev fra en hultemanne, og så sier en hultemann at nå tror jeg ønskjene på hultefødt langer, men jeg tror at nå slipper tid å lese, alt godt med å lære, men kvært, nå heter hultemævene homoseksuelle, han heter drenkare, han heter kommunist, og andre nøvn og i en spott. Jeg sier at Johannes han taler imot det misrette, eisen imot det, han samkjente. Han har eisen i søvån skrivet om samkjent. En stort søva som heter Hovmasteren, om en føring i Kjeppmannahavn, som rundt fra kone og bøtten og etter Setnehemspartiet. Og i søvnene så vitjar frasøvmøten og en soner hovmasteren vitjar innan gulvetjånen i København. Her øyla Futtjånen, han samt, som det viser seg, samkjent til hovmasteren. Han en mever som hever ansfri verkelag og list, mett av mever. Det er eisende greit at han utleid ur Førjen. Førjen stort land for ham, som han bare kan drømme om. Og det kommer fram at han omkant har sagt familiene hvor han rymte. Og sent om kvöldet spyr sjåneren barst ut. Og jeg siterer, nastan teskande. Pappe, det sagt at du homoseksuell?
til tattlig. Og dette gjort av papen og første fer, at han er. Og han sier at det var han ikke rundt, så var han ikke liv. Og så endet det vi at dette kvølte, funnet fikk han skjermen første fer i 34 år. Han sier at det var nøyt å rymma, men det var ikke, det var en dyrløs, å rymma utan et år. Kostet meg, for flere mennesker. Og dette er et høvesvantamal som Johannes vittjer her, eller handfer, til hukkboreren som gjør at så skapar seg løntene og tøknene, som er og lekkjant. Men klart til alle kan være lekkjant. Og dette er en av de gamle søvn til Johans som legger noen grunnmotiv fram av samkjent og førskom verleika, kan man godt si. Det er altså bortertiging, og det at samkjent er et evne som vi kommer familiene, det er midt i familiene. Ja? Det er ikke bare einstaklingar. Og at samkjent som årsøkelig utlegg. Johan sier vi skriver flere skaldsøver, og han legger seg alltid etter at løse imisk bryktig av kynsløyde, seksualitet. Ofte er det hinskjenter seksualiteter, men eisene samkjenter. Og det er særlig tjamantvekk. Ikke kvinner, det var løyt jo. Det er jo faktisk i ødel og skaldsøvn. Det er nekk og i glansbuddatsamlerne, hvis det er Lisiana. Det er jo nesten som i spjellemånen, tror jeg, William Heinze, disse drengene som halter sammen, og særstjævkjer, sammen på glansbuddet, og så dødja der unger, noe som spjellemennene. Og tvær av teimen er luster som samkjent. Og tvær dødja av som er knytter at time at du verleika noen og tar dødja eisen bare utenfor førje. Da nødvendig skaldsvager Johan sitt, det er så bra modellaner, og hun går helt etter til en av 12 og 1800. Han legger seg etter at løse kynsløyve og imenskar former for seksualitet ut fra det søvlige verleikene som tar vær. Han er jo sosialister og materialister, og han ser de omstøvner som avgjørende hvordan mentene former seg, og hvordan okkara moraler og okkara virksomheter er, og hvordan det brøytast. Og han er så personene ved søvlige treter og røyner at så ikke det er søvnig ljøs, og det er så til dømes at det har vi tås om samkjent, at det har vi tås om en såkalt sodomitt i Sore, og det er mest altså samkjent, og det har hatt et år som vi er brukt i Norskjøtøy. Det er jo et nyrant år. Det kommer jo av til, grunn av det er en som bor i Sodoma, som er en bøyer som god sambart gamla testamentet, leie og øye til det, var så sindafull. Det ble brukt, altså, til noe ikke, og homoseksuelle, det ble gjørst og ikke noe trus, og en er røynt at gjøre et mer nøytralt år. Men hittil var altså et godkjent år, så de mitter. Så det sier seg sjålen. Og det bruker Johannes og i boken, det er sånne personer, altså, noe som fyrir at skapet han er verleikan. Og en av løsningene er dantar av øylig og herskapet og misbruket og her som heter Joakim, han er så sammen med en skotsk sjåmann som går amok, og da er vi helt ut i rævlig sadisme faktisk, og kanskje sadomasochisme, og Joakim dør av en sånn her. Så det er øyelig eppslett. Det er jo ofta när Johan brukar skarpande ut, så han skriver om nejtöker och missbruk, kan man säga. Men eislig om, som han kallar lukkeliga
lukkeliga sexualitet, det skriver han jo eisen om. Så er det jo ikke noe, mer alltid enn i skaldsøk. Och sen här Joakim han säger så Arnold Doyle han det ju morfinrus att han då som definierar sin situation. Han säger alltså om en fatta förföringar så häver han onkan behövliga fri att leva nära sexualitet annan än som sått och bitter. Tog jag att trälla loven som är så kallad hon är från Sejan från Shegafjärs. Och sätter ju öliga stränga regler för att gifta sig. Det var ständigt ödes på lov att gifta sig. Så man fattar att man ska gifta sig. Och så kunde man känna några känslor. Det här kunde ju komma bort på skjut och visst det var heterosexuellt. Och vad så. Det var bergis till. Jag skulle ju behalda att man gör dem neta. Det slutte, det kunde fatta först. Och så är det här att och just när jag man inte här är så att samtidigt att borren praxis är så kommer som ett surrogat för ett hinskint tjunaband. Här är alltså fattaksmans känslor. Och så skaldsöarna. Kan se att det är ekvi avmarska hos negv samkynter verleikje faktiskt är lustig och just nu. Det är ju imisk brygte, ofta är det vid detta och härskap, extrema härskap, missbruk, tja, Hanse och Johannes. Och här har jag att Steinbjörn är helt överse. Det är sådana realistiska avslappna av det. Kanske man inte det är nästan som om han vill lära, alltså han vill vara upplysande, han fortäller läsaren så jag kan bara skänka till att köra vänsterfyr. Men hinner lösningarna som är så extrema och lustar av härskapet här. Här väntar ju en ökta fyra till samkända sexualiteten. Och en sån ökta som ligger som häver runt och i att man inte vet vad det är vatten till vittan. Tog att det är fravik och det kommer ut om normarna och man vill att det är en efter fyrt. Så här är självante som man vill häva jag vill jag självante häva att samtidigt vill läsa nästan vi in i bokmätten. Så kan det ju vara vi att det blir mer öppenhet i över så att det blir mer vitan upplysning om vad det är och samtidigt vad det är för verklighet. Och så att det kunde hischilt rövda skriva om det tror jag. Jag går rövda på skriva om ex som där själv inte uppleva men först och främst var det väl det samtidigt som skriva om så verklighet. Alltså bäj och skriva alltså sövliga skriva såna livsöver och såna upplevelser och ärsene bokböcker och skaldskap och ischikar. Och tack kan man få välja fan jag kan vita på det. Så att det är ju upplyster och sympatiskt hövda där har sympati för den samtidigt men en hövder han lever äst i en mätta som han är pastor av. Han kanske sitter sig utanför den råa till hokbordet. Han kan vara medveten om man. Men när jag skriver en skaldser så ska han göra människan levande och så är det personen vara och i en eller annan mån hålla hans här håll och blå hans här blå och är till hokbordet som han är pastor av. Så det är jag ser inte sånt här ta kvot för att skriva fisten om det första för att skriva om det vattnade rätten att skriva Onkel Toms hytte som heter illustrator och sagt mig blev kritiserad för jag var rasistisk mot den första så jag kan. Så jag man kan bara identifiera sig till ett visst och om man är en pastor av mättan.
Men det är det spännande samkända bokmöter och affär och det är ju en möjlighet att toja till förrest. Toja går samkända bokmöter till förrest. Det är ju Norrlandamalm och Enskom och kanske få på tandvägen hjälpa till att sitta och hålla på att få förskar samkända bokmöter. Tack för det.